Da har jeg kommet meg på Stjørdal. Vi er på Nord universitet. Her har vi en trafikklærerutdanning, og jeg har tenkt å teste ut hvordan det studiet er. Jeg har for så vidt lappen til bil, men har jeg det som kreves for å bli en god trafikklærer? Bli med og se, så skal vi finne ut det i dag. Heia! Hei, hei! Ragne. Maja heter jeg. Hyggelig! Det er du som er min trafikklærer for i dag. Det er det. Spennende. Ja. Hva du skal dra meg med på i dag? Først skal vi nå inn her og kjøre litt simulator, teste det, se hvordan det går. Og så er tanken at vi skal ut og kjøre i trafikk med en ordentlig skolebil vi har her på universitetet. Det blir bra. Spennende. Ja, og så er det litt skiltquiz på slutten. Det går nok så som så, men bilkjøringen, den skal jeg gå kontroll på. Det høres veldig bra ut. Skal vi gå inn? Det gjør vi. Så det er altså den simulatoren her inne som du skal få lov til å teste. Ok, det blir spennende. Ja. Nå har jeg kjørt manuell på år og dag, men let's try. En ekstra utfordring. Den minner meg litt om sånne her bilspill, sånne her GTA og sånn. Føler du at du har stilt deg ordentlig inn? Og... Ja. Du er allerede inne med klutsjen og er klar. Ja, jeg har ikke noe setbelte, men hvis jeg hadde dette av stolen her i dag, da... herregud! Der vet du, nå er du i gang. Det var en av klutsj. Ja, her har du fått bilen i gang, så det var om å gjøre å få den i andre gir. Å, herregud, jeg skjønner hva du mener. Var... I en av veien kan du få lov til å ta til høyre, da. Prøv på det. Ja. Blinklys, det var... husker du. Blinklys her. Den stopper ikke! Ser du har et litt sånn råner-rattgrep her på siden. Hvor innspillingen til Rådebank, lurer jeg bare på. Jeg er mye bedre på ekte bil, men det er noen fordel, tenker jeg. Jeg tenker at når jeg kommer inn i en ekte bil, da legger jeg frem meg Ronny Ragne og blir litt mer ansvarsfull enn i et spill. Så da er jeg gira på å teste ut bilen deres, i ekte vare ut på ekte vei. Men det var sånn at du har førerkort? Ja. Ja. Hatt det noen år. Vi skal ikke teste om du vil bestå en førerprøve i dag. Så vi tenker vi må jo se om du kanskje kunne vært i stand til å komme inn på studiet her da. Ikke ja. Det er en grei utfordring det? Jo, ja. Det tror jeg. Ja. Skal vi hoppe inn og stille oss litt inn da, og gjøre oss klar? Det gjør vi. Ja, da gjør vi det. Let's go! Det skal vi se, det var kortet mitt. Det må jeg registrere. Hvis du krasjer, sånn tar jeg forregningen. Jeg skal ikke krasje, jeg skal ikke gjøre det arveløs. Eller? Nei, men det er noe enda godt. Følge skiltinga til sentrum. Det må jeg gjøre. Det har jeg trodd på. Det skal gå veldig fint. Følge godt med her. Ja, her er det jo høyreregel overalt. Ja, det er det. Med meg. Ja. Jeg la merke til i rundkjøringen der bak når vi kom fra E6 at du valgte venstrefeltet gjennom rundkjøringen. Ja. Når vi skulle rett frem. Var det noen spesiell grunn til det? Nei, jeg tenkte siden at det er tofelt, så... kunne jeg bare ligge i det samme feltet siden vi uansett skulle flette. Ja, vi hadde jo et flette, sånn skilt som sier ja. At man flette der på en, ja. Ja. Så sånn sett så var det jo en fin utnyttelse av veiens kapasitet da, på en måte. Yes! Men vet du kanskje hovedregel som gjelder for plassering da, hvis du har flere felt? Ja, man skal ligge til høyre da, når man skal rett frem eller til høyre. Jeg tenker nå har vi kjørt langt nok inn her, så du kan jo egentlig bare finne en plass å snu. Plass å snu? Ja. Kan ikke du ta det og ta det? Så kommer vi oss vekk fra det her lille... Hør det. Neida. Ja. Mine ord. Det var godt det var du som sa det. Mine ord. Mine ord. Jeg er fra Trondheim, så jeg har lov til å si det. Ja, det var jo kjempefint der at du ventet på han som kom imot før du svingte over. Takk, takk. Supert. Kunne du ha visst hva du hadde tenkt å gjøre? Med noen hjelpemidler i bilen. Kunne jeg blinka? Ja, det kunne du for eksempel ha gjort. Kunne jeg? Ja, nei, det er toårig studie, ja. Så okay. Nå har jeg en måned igjen, og så, hvis eksamenene går greit og praksisen blir godkjent, så er jeg good to go. Så dere har veldig mye fokus på det praktiske, at dere er mye ute i bilene og får prøvd ut den trafikklærerrollen? Mm-hmm. Ja. Absolutt. Så vi går på forelesninger og får høre litt teorier om litt pedagogikk. Går vi på forelesninger, og juss er jo en viktig del av trafikklæreryrket. Oi, så dere lærer en del om juss også? Mm-hmm.
Alt det vi gjør i trafikken er jo basert på lover og regler. Det er sant. Som vi finner i veitrafikkloven eller i trafikkreglene. Så det er fagene som på forelesningen som gir oss også et grunnlag til å få det til ute i bil på praksisdagene. Ja, ja. Og så får vi satt det til livs på praksisdagene med elever i skolebil. Ja. Og det synes jeg er helt supert. Jeg elsker den ordningen. Føler du at du har blitt lommekjent i Stjørdal nå på grunn av trafikklærerutdanningen? Ja, det vil jeg si. Ja. Det vil jeg si. Det var litt stressende i begynnelsen å skulle fære og suse rundt her og når man ikke var kjent. Ja, ja, ja. Men Stjørdal er nå en plass det er fort gjort å bli kjent med. Da. Så, men jeg føler meg absolutt i stand til å både opprettholde sikkerheten, det er jo kanskje det viktigste, ja. Men også tilby en opplæring som er av forsvarlig pedagogisk karakter, som det heter seg. Bruk blinklys, kompis! Ja, det var ikke det var litt som vi snakket om det. Verken inn eller ut av rundkjøringen. Nope. Jeg har jo ekstra pedalsett nede på gulvet her som jeg kan trø på. Har du brukt dem før? Det har jeg. Kan jo prøve litt nå. Ok. Der, det funket jo. Er ikke så kult? Fun fact, det var her hvert biler på min oppkjøring. Var det det, ja? Ja. Men jeg bestod. Deilig. Det gikk jo heldigvis veldig greit, høres det ut som. Ja. Jeg ser noe også at det har gått veldig greit. Klar for en liten skiltprøve. Da har jeg noen skilt liggende foran meg her. Du har jo vært ute og kjørt litt i trafikken tidligere. Du har jo førerkort. Ja. Det her det skal jo egentlig sitte, skal det ikke det? Ja. Ja. Vi kan jo begynne med noe enkelt. Åh, det er så flott, men det er ikke enkelt nå. Hvis vi begynner med den. Ja. Den er jo plankekjøring. Ja. Det er fotgjenger. Ja. Eller der folk krysser veien. Ja, ikke sant. Sånn som vi bruker å kalle det, enkelt og greit, for et gangfelt. Gangfelt, da. Ja. Ja. Da kan vi jo gå over til de her to variantene. De ser jo ganske like ut. Mm. Vet du hva de betyr? Har de samme betydning? Nei, de er jo forskjellige, da. Ja. Så de kan ikke bety det samme, men... Hva som er forskjellig med de her to? Den ene er rektangel, og den andre er rundt. Ja, det har du helt rett i. Og så er det betydningen å ta dem. For det må jo være noe ulikt med dem, siden de har litt forskjellig fasong. Ja. Vil du at jeg skal forklare litt dypere om hva de forteller oss? Ja. Hvis vi begynner med den firkantige, så står den gjerne når du kommer inn i gata. Og så står den kanskje beint opp, hvis gata går rett frem, eller så kan den stå sånn. Inne i gate. Den forteller oss at i gate er enveiskjørt. Det var det, ja! Ja, og hva betyr det? At man kjører en vei. Altså, det kommer ikke noe trafikk imot. Det har du helt rett i. Så når du kjører, kommer inn i gata, du ser det her, så vet du at her kan det ikke komme noen imot. Ja. Den her den kan stå i et kryss, derfor du har for eksempel flere forskjellige mulige utveier. Hvis den står og peker rett frem, så betyr det at du har påbudt kjøreretning rett frem. Ja. Så da har ikke du lov til å svinge til venstre eller til høyre, for det kan være en mulighet. Mm. Den kan også stå stilt sånn, for da har den plutselig annen betydning. For her var det påbudt kjøreretning, mulig jeg sa litt feil i sted. Påbudt kjørefelt. Ja. Yes. Ok, og hva betyr det da? At jeg er nødt til å ligge i det feltet. Ja, ikke sant? Ja. En ny variant, annen farge denne gangen. Mm. Vet du hva det skiltet indikerer? Det er noe sånn gjære eller gitter eller et eller annet. Ja. Man skal krysse en vei hvor det er et gjære, men det er åpent. Da har jeg fått testet ut hvordan det er å være trafikklærer. Og jeg må si, det var ekstremt spennende. Vi fikk kjørt simulator. Jeg gjorde det ikke så gærlig på den lille quizen om skilt. Og kjøringen var jo bare... Så jeg fikk et ja fra Maja om at jeg hadde bestått en sånn praktisk eksamen på trafikklærerutdanningen. Jeg synes du også skal prøve, hvis du er litt interessert i en sånn type utdanning. Kom til Stjørdal nå og ta en trafikklærerutdanning her på Nord Universitet.